Stemmer du på Fremskrittspartiet, så stemmer du for bomfrie veier rundt Molde. Staten tar inn masse penger på bilavgifter. Vi får lite tilbake igjen. Og vi vil ikke legge på innbyggerne enda større skatter for å kjøre rundt der den trenger, på jobb, fritid. Vi jobber også for å konkurranseutsette sykehjem og hjemmehjelpstjenesten i Molde. Vi mener det at den beste tilbyderen kan gi det beste tilbudet til den riktige prisen. Hvis du er imot bompenger, hvis du får en bedre eldreomsorg, så stemmer du Fremskrittspartiet i Molde ved valget den 12. september. Godt valg.